du hvordan man bygger en fiolin? Fiolin, man tar en sånn greie som sånn som ligner på en gitar liksom, bare mindre, mye mindre. Og så har man en sånn ring, så lager man sånn, og strengler. Og så har man en sånn pinne med en sånn en streng på, så liksom sånn, så kan man gjøre sånn. Hva med å holde sånn her? Tror du det er vanskelig å bygge en fiolin? Ja! Har dere lyst til å prøve å bygge en fiolin? Ja! Ja. Husk filharmonisk familiedag lørdag 25. januar. Konserten starter klokken 2, men vi har jo masse aktiviteter rundt omkring i publikumsområdet fra klokken 12. Ja, det blir kjempebra, det er jeg helt overbevist om. Jeg gleder meg i hvert fall.